Dessverre, Martin, har en grisesinne igjen. Der er rogne, gutter. Veldig bra. Nei. Den flotte hua da, gutter. Jeg kommer hjelpe deg. Er det noe fang da? Den må vi dessverre slippe. Den er sår under buken. Forsiktig nå, Tom. Den klarer seg veldig bra. Dessverre Martin slipper den ut igjen. Der gikk den. Tvi, tvi. Lag masse flotte laksunger til vårs. Godt jobba, svar Martin. Flere rogner. Du liker jenter? Det er best de. Men ta noen som ikke er så sår på, da.